Vi kom høsten 1965. Jo, jeg husker da vi kom hit. Når vi kom fra Alta, så var det var jo ikke så mye bebyggelse på veien hit, utenom i Masi. Når du så ned, så du noe hus der. Men da vi kom opp ved hotellet, så plutselig så vi en stor bygd som åpnet seg. Det var litt rart, for det var jo ikke mye hus inntil vi kom dit. Og det jeg husker fra Kautokeino, det var at til å begynne med så var det jo mye rein i gata. Reinraider. Og det var også bundet rein utenfor butikkene. Og det var veldig uvant. Og så at folk gikk i egne drakter. De gikk i samekofte. Det var også uvant. Men jeg synes det var veldig spennende også. Det var veldig spennende, spesielt i de første tida. Og dette med at det var et annet språk. Og jeg tenkte, ja, jeg må jo lære meg fort samisk da. Men nei, de ville lære norsk. Folk ville lære norsk. Samisk, det var ikke noe vits. Det var sånn den gangen. Selv om jeg etter hvert lærte meg naturligvis noe samisk. Ja, og vi skulle være, meningen var jo vi skulle være i et år her. Men vi er fortsatt her. Vi klorer oss fast i Kautokeino. Vi har jo vært borte innimellom da. Jeg gikk jo på lærerskole i Alta, blant annet. Og ellers har vi jo hatt sånne år hvor vi har vært sør på et år kanskje, men det er her vi har holdt til. Og det er jo på grunn av at vi har likt oss godt. Jeg var jo på skole, jeg tror det var 30 år jeg var lærer på skole her. Og da trivde jeg også veldig godt med. Du kan si, Kautokeino er jo en liten bygd, men når man er på jobb, så merker man ikke det. Og særlig på en skole hvor det er masse elever og lærere, så er det jo mye folk. Det er først når man ble pensjonist, at man merket at det ble litt annerledes. Når man var vant til å være sammen med elever og kolleger på skolen. Men man venner seg til det også. Så det ser ut som vi blir værende her. Vi er blitt så gamle nå at nå er det litt i seneste lag å reise bort. Men vi liker det oss godt, og det er lett å komme seg overalt. Det går jo både fly og busser og biler. Det eneste som er synd, kan man si, at vi har jo 5 barn. Og det er ingen som bor her. Og det er jo litt leit. De kommer jo hjem i løpet av et år, så er de jo en gang hjemme, alle sammen. Men det er klart, det blir ikke det samme, men sånn er det. Men selv om man bor sørpå, så vet vi jo at ungene der også, de er ikke hjemme så ofte etter de er flyttet ut. Så vi får i alle fall se de en gang i året her, og så møter vi de om sommeren. Selvfølgelig har det vært hyggelig at det har bodd noen her også, eller ikke så langt herifra. Men sånn er det. Nei, Kautokeino er jo noe eget med. Det er så vidt du ser overalt. Du har ikke høye fjell som stenger for. Sånn som i Saltdal for eksempel, i Rognan, der jeg kommer ifra. Det er høye fjell, det ligger nærmest Rognan som i en gryte. Så her er det vid himmel, vid horisont. Og det merker jeg med en gang når jeg kommer til Rognan. Da merker de høye fjellene at de stenger for himmelen. Så det er fint på mange måter. Det er fordeler og ulemper selvfølgelig overalt. Og i dag er det jo veldig lettvint hvor du kan reise med fly. Det tar kortere tid fra Alta til Oslo enn fra Kautokeino til Alta, faktisk. Men meningen var at vi skulle være bare et år her, vet du. Men
Sånn ble det ikke. Og det har vi ikke angret på. Det har vi ikke angret på i grunnen. Det er mye tilfeldigheter som spiller inn. Ja. Du må årstall hva til dere kom? I 65. Og du kan si at i alle fall i begynnelsen jeg var på skolen der, da var det om å gjøre å snakke norsk. Det var ingen som snakket samisk. Ingen snakket samisk på lærerværelset, selv om de fleste var jo samisk og deres morsmål. Det kom først mye senere. Samisk hadde ikke noe status da. Det var norsk som hadde status. Og det har vært lenge. Og dette med når samisk kom, det kom vel av at samfunnet ble mer bevisste. Det var snakk fra andre steder også at man skulle snakke morsmålet sitt. Det ble mer og mer viktig. Og etter hvert så kom samisk inn at det var viktig å snakke det. Og de da som var norsktalende, de burde jo lære samisk. For da hadde samisk fått en helt annen status. Ja. Så jeg gikk på mange kurs for å lære samisk. Og du kan si på lærerværelset og med elever og sånn, så snakket jeg begge deler, men helst når det var unge til stede, for du var redd for å si noe feil og uttale feil. Men da fikk det, og i dag har det jo selvfølgelig en helt annen status. Det er jo da akseptert, og da vil heller folk lure på, ja, snakker du samisk, eller snakker du ikke samisk, ikke sant? Når man har vært lenge et sted. Men det var ikke sånn til å begynne med. Jeg husker jo til og med Øyvind, han undersøkte en korrespondanseskole. De hadde jo på spansk og på fransk og på alle mulige språk. Men samisk, nei, det var det ikke. Det har ikke vært undersøkt, det var ingen som har brydd seg om det og fått det presset frem. Så man kunne ikke ta korrespondanseskole. Det gikk jo noen kurs her, og Edel Eriksen hadde jo noen kurs, men det gikk jo på grammatikk og litt sånn. Så du kan si i alle fall lenge på lærerværelset, så snakker man norsk. De samisktalene også, de snakker norsk. Men man gikk jo på kurs, og man forstod, jeg prøvde i alle fall å snakke med elevene. Da var man mer trygg på en måte. Ja, det er jo da veldig aktuelt i våre dager da, dette med influensa. Det har jo vært en plage, av og til litt farligere plage også, med Mao-syke og Asia-syke og alt dette her. Men den virkelig store influensaepidemien, det var jo det begynte våren 1917, og så varte det 1,5 til 2 år. Og en som husket det spesielt godt, det var Per Bals. Han som bodde i Gokkeslukta, eller vi kalte det jo for Balsvik. Han var 8 år gammel. Han var født i 1910, og han var 8 år gammel da han falt utfor en skrent på Seiland, var det vel, og ble lagt inn med brukket ben på Hammerfest sykehus. Og så fortalte han meg det at han lå da på det var mange på rommet, stor sal. Og da var influensaen, spanskesyken, på sitt høyeste. Og han husker at hver morgen så ble det trillet ut døde pasienter. Var døde i løpet av natta av den spanskesyken, og det gjorde et forferdelig inntrykk på ham. Så det viser hvor alvorlig influensaen kan være, og for så vidt nå også er.
Det var også for øvrig en av de foranledningene til at sykestua i Kautokeino ble bygget første gang. Det var selvfølgelig andre forhold også. Det var jo dårlige sosiale forhold. Det var en del sykdommer som skyldtes manglende sunt kosthold og slike ting. Men i hvert fall så ble det bygget opp denne sykestua på andre siden av elva. Jeg kom hit så kunne jeg ikke forstå hvorfor de hadde den gamle sykestua på andre siden av elva. Det måtte være veldig dumt når veien var på denne siden, men det var selvfølgelig at på den tiden, 1920-årene, så foregikk jo ferdselen langs elva, så det var like greit å bosette seg på østsida som på vestsida av elva den gangen. Det var jo flere av disse smittsomme sykdommene som dere, ikke tenker over hvor plagsom var. Jeg kan bare nevne for eksempel meslinger. Det er jo en sykdom som ikke forekommer lenger, så vidt jeg vet. Og på samisk det het den barkodauda. Det var jo unger som fikk det da. De ble veldig syke, feber, dårlige, kastet opp. Og så fikk de et utslett i ansiktet, eller på huden, men særlig i ansiktet, med litt sånn rødbrun flekkete. Så de sa at de kalte det for barkodavda, fordi det lignet på bark fra trærne. Om det er riktig vet jeg ikke, men i hvert fall het det. Det hadde et eget navn på samisk. Og så alle de andre. Meslinghenhet, kusma, som jo var fryktet sykdom. Du havnet ikke bare opp i ansiktet, men i verste fall også i andre deler av kroppen, som ikke var så særlig populært, særlig blant menn. Eller gutter da. Og så var det en rekke andre smittsomme syke som altså var glemt. Selv gikk jeg jo i 7. klasse, da en jente i min klasse i Bærum døde av poliomyelitt, for eksempel. Og poliomyelitt finnes jo ikke lenger. Alt dette her, jeg må slå et lite slag for vaksinasjon da, for at alt dette her er jo nå saga blott på grunn av vaksinasjon. Og jeg vet at det er mange som er skeptisk til vaksinasjon, men jeg må si at hele mitt hjerte ligger bak vaksinasjon, fordi jeg har sett hva disse sykdommene gjør med folk når de ikke er beskyttet mot den. Men nå kan du si at disse sykdommene er borte, så kommer det nye ting i stedet, men sånn er det jo. Men man må jo slåss mot det som er aktuelt. Ja, altså jula var jo annerledes. Da vi kom hit, så var jula annerledes i Kautokeino enn den er nå. Det var vel i en overgangsfase fra tidligere tider og til det som er mer nåværende julefeiring. Det var ennå mye preget av at det var en religiøs høytid. Det var ikke alle som hadde juletre, det var ikke alle som hadde julepynt i vinduene. Det kunne være nokså alvorsstemt feiring. Og så var det som var kanskje litt uheldig da, det var at de som da ikke følte seg hjemme i det miljøet hvor det ble feiret på den måten, de hadde gjerne dette med alkohol da, til å feire med, og det var jo ikke noe koselig feiring. Men sånn var det. Alt dette er jo blitt helt annerledes nå. Ja, jeg vet ikke om jeg skal ta med den der historien om, apropos alkohol, så var det jo slik at man måtte bestille brennevin og noe å drikke ifra Hammerfest, og så kom det med posten og ned til godsekspedisjonen, der hvor Store Knut
var sjef. Og da var det slik at når godsbussen kom da, så samlet det seg en del folk der, og de var litt nysgjerrige på hva som kom av forskjellige ting. Og en som var blitt litt lei av dette her, at han fikk disse pakkene fra Polet, så var det folk som stadig ville bort og være kamerat med han. Så han avtalte med Vinmonopolet i Hammerfest at de skulle pakke flaskene på den måten at de lå etter hverandre, så det ble en lang rull. Så når pakken kom da, så gikk han bortover med den lange rullen og regnet med at ingen ville ane noe om hva det var inni. Så var det en som spurte, hva er dette her for noe da? Ja, det er jo et kart, sånn. Jeg har et kart som jeg har fått fra Hammerfest. Ja, men jeg synes så tydelig hører at det klukker i kartet. Ja, men det er over Vorosjavre. Vel, om det er en sann historie eller en god historie, vet jeg ikke. Men det var den siden av julefeiringen. Det var nok slik også at det var trangere tider. Det var fortsatt mye mer naturalhusholdning og mindre pengehusholdning. Så folk hadde ikke så mye penger å kjøpe for. De brukte jo reinkjøtt og enkle matvarer, mel og slike ting. Så det var jo enklere forhold. Men det var jo koselig her, det var det. Og på den tiden, som mange av dere husker, så var det jo kaldere i Kautokeino. Den januar 66, 1. januar jeg var her, så var det jo nesten 50 kuldegrader. 49,7 eller hvor mye det var. Og da sto bilene bortover, altså det var ikke så mange biler, men bilene sto på veien, de hadde stoppet opp. Skorsteinsrøyken sto rett opp, og det var nesten ingen mennesker å se ute. Og jeg måtte opp på Esso til Leif Haugen for å kjøpe parafin, for vi var jo sluppet opp for parafin. Og da gikk jeg med godt påkledd og hadde skjerf rundt munnen, men altså jeg merket faktisk at øyelokkene ble litt stive. Det var nesten slik at jeg vet ikke om tårene frøys eller hva det var, men i hvert fall så ble det stivt når jeg skulle blunke. Så det var skikkelig kaldt. Så det var vel... Ellers som en del vet, så jo jeg mer glad i artige historier enn alvorlige historier. Og på den tiden så var det Berit og Margrethe Oskal som var sjef og betjente telefonsentralen. Den var nede på den samme godssentralen hvor Store-Knut var. Nok så primitivt, det var en gammel tyskerbrakke. Og så var det en journalist fra Dagbladet som ringte oppover, og så spurte han nå, jeg hører, har dere kaldt hos dere? Ja, var det Berit og Margrethe som sa, ja, det kaldt, ja. Ja, hvor kaldt det egentlig hos dere nå? Ja, skal vi se, sa hun, det vel ja, jeg tror det 20 kuldegrader. Ja, men 20, sa han, det sa jo fra Vadsø radio at det var nærmere 50. Og ja, ute, sa hun. Så som sagt, om det en sann historie eller bare en god Kautokeino-historie, vet jeg ikke.